lager. Men når vi smitter lager, men ikke om vi fortsatt kan sykle på denne banen, så har vi alle tatt. Så tror jeg fortsatt at du, hvis du tar det klare på bot, altså de spillere ikke har tidligere, så er det jo lykkesløs, så det er
the second exit. Exit now.
det er det viktigste. Thank you.
straight on. Thank you.
straight on. Thank you.
arrived at your destination.